This afternoon, I want to speak on the subject of cutting covenant or blood covenant. I kveld vil jeg at vi skal snakke om blodpakten, eller det å skjære en blodpakt. But before doing so, I need to explain the message a little bit to you. Men før vi gjør det, må jeg forklare budskapet litt for dere. The first part is going to consist of giving some historical background. Og den første delen kommer til å inneholde en del historiske fakta. I'm going to be explaining just what took place in the Old Testament times when people cut covenant together. Jeg må forklare dere litt hva som skjedde i Gamle testamentet når folk skar blodpakt med hverandre. I will be using the example of David and Jonathan cutting covenant. Jeg vil bruke eksempler mellom David og Jonathan da de skar en blodpakt sammen. But the information I'm going to add to this is not to be found in that particular story. Men den informasjonen jeg kommer til å legge til, finner vi ikke i det avsnittet. But you can build a picture of covenant if you go through the whole of the Old Testament. Men du kan få deg en bilde og en forståelse av dette hvis du går gjennom hele Gamle testamentet. And then also from Hebrew history. Også fra hebraisk historie. I want to describe the background of covenant to you in this way. Jeg ønsker å forklare dette med blodpakt for dere på følgende måte. Because you need to have a greater appreciation of this event. For dere trenger å sette større pris på nettopp en slik handling. Then further on, I'm going to take the liberty of bringing the whole thing into a picture story. Og jeg kommer til å ta med den frihet og sette alt sammen i en billedhistorie. The Lord Jesus taught by parables. Og Jesus underviste ved lignelser. And I don't believe I'm taking any wrong liberties with the Word of God to make a parable of the story. Og jeg tror ikke jeg tar meg for store friheter ved også å lage en lignelse av denne historien. Because the Bible does not give all the details. For Guds ord gir ikke alle detaljene her. Of how people actually were reacting at the time. Om hvordan menneskene egentlig reagerte på den tiden. I'm going to take the liberty of dramatizing the story. Og jeg skal ta meg frihet til å dramatisere historien litt. Just so as to bring home the truth of the scriptures. Slik at vi kan få sannheten i Skriften levengjort for oss. It is the important thing is the principle that I'm about to teach. Men det viktige det prinsippet jeg ønsker å undervise i. But I believe putting it in this story form will help to make it more real to you. Men jeg tror at ved å lage en slik historie av det, at det kan gjøre det hele mer levende for dere. I am basing our talk today on 1 Samuel chapter 18. Og jeg baserer den samtalen vi skal ha på 1. Samuel 18. The first 4 verses. De 4 første versene. I will read them in English, and then my brother will read them in Norwegian. Og jeg vil først lese dem på engelsk, og så skal vi lese det på norsk. Now it came about, when he had finished speaking to Saul, that the soul of Jonathan was knit to the soul of David, and Jonathan loved him as himself. And Saul took him that day, and did not let him return to his father's house. Then Jonathan made a covenant with David, because he loved him as himself. And Jonathan stripped himself of the robe that was on him, and gave it to David with his armor, including his sword, and his bow, and his belt. Etter hans samtale med Saul drog Jonathans sjel til David, og Jonathan fikk ham kjær som sitt eget liv. Samme dag tok Saul han til seg og lot han ikke mer få vende tilbake til sin fars hus. Og Jonathan gjorde en pakt med David, fordi han hadde ham kjær som sitt eget liv. Og Jonathan tok av seg den kappe han hadde på, og ga den til David, og likså sine krigsklær, ja, endog sitt sverd og sin bue og sitt belte. There are 3 characters mentioned in this story. Og det 3 personer som nevnt i denne historien. One, of course, is King Saul. Den ene kong Saul, his son Jonathan, og hans sønn Jonathan, and David. og David. Jonathan was very remarkable in his character. Og Jonathan hadde en spesiell karakter. Simply because he obviously did not agree with his father. Og fordi han ikke var enig med sin far. And established a very clear relationship with his father's enemy. Og fikk i stand et svært spesielt og nært forhold til sin fars fiende David.
And his father was often angry with him because of this. Og hans far var oftest vred på ham på grunn av dette. But Jonathan, we see in this passage, Men Jonathan, ser vi i denne avsnittet, developed such a strong relationship with David utvikle et så sterkt vennskap med David that it says he loved him even as himself. at han elsket ham liksom seg selv. Now, I believe from this, Tror du ut ifra dette, we need to realize just how serious their next step was about to be. så ser vi hvor viktig det neste skrittet de tok var. No Hebrew young man would do what they were about to do lightly. Og ingen hebreergutt ville gjøre en slik ting lettvint. They would weigh up the consequences of their action very seriously, Og de ville telle kostnadene av en slik handling svært nøye. because they believed in the existence of God, Fordi de trodde på Guds eksistens, and they knew that God himself had established this principle of cutting covenant. og fordi de visste at Gud selv hadde skapt frem denne pakten og skjære blodpakt. They believed that God would look upon this covenant with great seriousness. Og de visste at deres Gud ville se på en slik handling med stort alvor. So it was not only the seriousness of what they were about to do between themselves, Slik at det var ikke bare det alvorlige mellom dem to, but also what they were going to do in the sight of God. men også hva de ville gjøre i Guds nærvær. They both knew that everything that they owned, De visste også at alt det de eide, everything they ever hoped to be, alt det de håpet å bli, all of their possessions, all deres eiendom, would begin to belong to each other. ville begynne å tilhøre hverandre. And this is what was signified when Jonathan, as part of the covenant cutting process, Og det var en del av dette som Jonathan viste i da en del av denne blodpakten, took his robe off tok sin kledebånd av and gave it to David. og ga det til David. In doing this, he was saying to David, Og i det han gjorde dette, så sa han til David, everything that I possess in this life alt det jeg eier i dette livet, is now becoming yours. blir nå ditt. In giving you this robe, I det jeg gir deg denne kledningen, it represents all that I own. så representerer det alt det jeg eier. Any inheritance, Enhver arv, any wife or children, hver kone, hvert barn, any possessions all min eiendom, are becoming yours. det blir også ditt. When he took off his belt with the weapons Da han tok av sitt belte med våpnene and handed this to David, og ga dette til David, he was saying, in effect, så sa han egentlig, in giving you my weapons, i det jeg gir deg mine våpner, I'm giving to you my abilities. så gir jeg også mine evner til deg. I'm giving to you my strength. Jeg gir min styrke til deg. I am willing to lay down my life for you. Jeg er villig til å nedlegge mitt liv for deg. If ever you're attacked, then so am I attacked. Hvis du blir angrepet, så blir også jeg angrepet. No Hebrew young man would do that lightly. Og ingen ung hebreergutt ville gjøre dette lettvint. After having made this kind of declaration, Og etter at de hadde tatt en slik erklæring, they would normally take a cattle beast, så vil de vanligvis ta et dyr, normally a firstborn male, vanligvis en førstefødt okse, without any blemishes in it. uten noe lyte. They would then cut it right through the middle Så vil de skjære den rett over på midten, of the backbone and of the stomach. og av ryggen og også da over magen. And they would place it in two halves, slightly apart upon the ground. Og de ville legge inn to halvdeler ved siden av hverandre på bakken. And they would step into the center of those two halves, Og så vil de gå inn i midten av disse to. and facing each other, Og så vil de da ha ansiktet mot hverandre. would declare this strong Hebrew curse. Så vil de da uttrykke denne sterke hebreer-eden, eller forbannelsen. Just as we have done to this cattle beast, At liksom vi har gjort til denne oksen, may God do the same and more to me, må Herren gjøre det samme og mere mot meg, if ever I should break this covenant. hvis jeg nogensinde bryter denne pakten. They would then walk in a figure 8 out round the back of one half in through the center, Og så vil det gå som et åttetall rundt den ene halvdelen, from the center round the back of the other half back to the middle, og fra senteret rundt den andre halvdelen, og så tilbake til sentrum igjen. and facing each other. Og så vil de se på hverandre, They would normally take a knife, og så vil de ta en kniv,
Sometimes they would make a cut in the center of their palm of their hand. Og noen ganger så vil de lage et kutt da i håndflaten, And they would bring their two bleeding palms together, og så vil de legge deres to blødende håndflater sammen, allowing their blood to mingle, og slik at deres blod kan da flytte sammen, signifying they were becoming blood brothers. som var et vitnesbyrd på at de ble blodbrødre. It's from the practice of covenant Og ved denne that we have the earliest record så har vi de første historiske fortellingene of the principle that lies behind our handshake. som ligger bak vår praksis av å ta hverandre hånd. More commonly, though, they would take the knife and make a cut in the wrist. Mer vanlig var at de tok kniven og skar et hakk i vristen. And they would then raise their two wrists together, Så vil de ta vristene opp mot hverandre, allowing their blood to mingle. og slik at blodet der kunne flyte sammen. From this is the earliest record we have Og det er en av de tidligste gjenfortellingene as to where the practice of raising the right hand in a vow comes from. som kommer fra dette at vi løfter den høyre hånden og gir en ed. The Hebrew practice of cutting covenant. Den hebraiske praksisen ved å skjære blodpakt. This would signify that they were sealed now as blood brothers from this day Og on. dette ville være et vitnesbyrd at det nå var forseglet som blodbrødre fra nå av. They would then take some ashes or some other material from the dirt De vil så ta litt aske eller litt annet stoff fra jorden and rub that into the wound og kline det inn i såret, so that it would be like a tattoo. slik at det blir tatovert. The scar would always be a visible mark. Og arret vil alltid være et synlig arr. It would remain there for the rest of their lives. Det vil forbli der resten av deres liv. As a result of this, Som et resultat av dette, I would be very, very careful så vil jeg være svært forsiktig. if I, for example, elected to have a fight with Jan Helgi, Hvis jeg skulle ha en kamp med Jan Helge, and I began to threaten him and tell him what I would like to do to him, og jeg begynner å true han og fortelle ham hva jeg ønsker å gjøre med ham, and he raised his fist to defend himself, og så reiste han hånden for å forsvare seg, and I suddenly spotted a scar on his wrist, så jeg plutselig et arr her i vristen. I would immediately try to back down from the situation, Og da vil jeg øyeblikkelig prøve å trekke meg ut av situasjonen, because I would know he had a blood brother. for da vil jeg vite at han hadde en blodbror. I'd like to find out who that blood brother is before I do anything to Jan Helgi, Da vil jeg først finne ut hvem denne blodbroren er, før jeg gjør noe med Jan Helge. because I might get a knife in my back. For ellers kan jeg plutselig få en kniv i ryggen. Or he may be a better fighter than me. Eller han andre karen kan kanskje være en bedre kjemper enn meg. He may be bigger than I am. Han kan kanskje være større enn meg. He may be the best swordsman in the country. Han kan kanskje være den beste sverdfekter i landet. He may be a king or a governor Han kan kanskje være en konge eller en regjeringsmann, and could really do something to me. og kunne virkelig gjøre noe med meg. So I would really be very seriously consider the matter before I attacked someone who had a scar like that. Så derfor vil jeg alvorlig tenke gjennom situasjonen før jeg angriper en med et slikt arr. Because I knew I'd be fighting not one people, but two. Fordi jeg vil da vite at jeg vil ikke bare kjempe mot ett menneske, men to. Also, as a result of this scar, Også som et resultat av dette arret, I would know that everything that David owned was going to become mine. så vil jeg også vite at alt det David eide ville bli mitt. If Jan Helgi had the scar and we were now blood brothers, Hvis Jan Helge hadde arret og vi var blodbrødre, we were in covenant with each other. da hadde vi et paktsforhold til hverandre. Just to heal the breach I made a moment ago. I would automatically be able to come to him Jeg ville automatisk være i stand til å komme til ham and not say, og ikke si Jan, I would like to get a loan of 1,000 kron from you. jeg har lyst til å låne 1000 kroner av deg. Because that would not be covenant brothers. For det ville ikke være paktsbrødre. That would be being friends. Det ville være å være venner. Now, as his covenant brother, I could come to him Som hans blodbror så kan jeg komme til ham and tell him og si til ham to sign every check in his book at jeg kunne signere enhver sjekk i hans sjekkbok and hand it to me. og gi den til meg. I could tell him I would like his motor car, Jeg kunne si til ham at jeg har lyst på bilen din,
And that lovely gold vase sitting on the shelf there, I think I need that too. Og den fine gullvasen der på hyllene, jeg tror jeg trenger den også. I'll take that with me now, thank you very much. Jeg tar den med meg, takk skal du ha. Because everything he owned would belong to me also. Fordi alt det han eide ville tilhøre meg. Of course, I wouldn't be foolish enough to take everything from him. Jeg ville ikke være dum nok til å ta alt fra ham. Because he could come round and take it back again. Fordi han kan komme rundt og ta det tilbake igjen. But we would be completely sharing each other's possessions, Men vi ville fullt ut dele hverandres eiendom. not ever borrowing. Og vi ville aldri låne fra hverandre. At this point, Jonathan and David would tell each other Og på dette punkt så ville Jonathan og David fortelle til hverandre exactly how much land they possessed, hvor mye land de eide, how many animals, hvor mange dyr, what money they had, hvor mye penger de hadde, what wives or children. hva slags koner og barn. They would list off all their possessions. De ville gi en liste av all deres eiendom. They would also tell each other their abilities, De ville også fortelle hverandre deres evner. whether they were champion horse riders Om de var sjampongmestere i hesteriding, or efficient with a bow and arrow. eller dyktige i pil og bue. They would explain each other's strengths De ville forklare hverandres styrker for hverandre, so that they knew exactly where they stood with each other. slik at de visste nøyaktig hvordan de sto i forhold til hverandre. And once more, they would state the Hebrew curse. Og igjen så ville det komme denne hebraiske eden. May God do the same to me Må Gud gjøre det samme med meg, as we have done to this animal, som vi har gjort til dette dyr, if ever we should break covenant. hvis vi nogensinde bryter denne pakten. They would then step out from between the two halves, Og så vil det gå ut av disse to halvdelene, and very often at this point they would give a gift to each other. og på dette stadiet vil de da gi en gave til hverandre. It might be an animal Det kan kanskje være et dyr, or some other precious thing, eller en annen verdifull ting, just to be a memorial of the occasion. som ville være et vitnesbyrd om denne anledningen. Often they would plant a tree. Ofte vil de plante et tre, And as we saw in the case of Jacob and Laban in scriptures, og som vi så mellom Jakob og Laban i skriften, they built a very large cairn of stones. så bygde de en svær stenhaug. This was to be a permanent memorial Dette skulle være en permanent vitnesbyrd to signify this important occasion. om denne viktige handlingen som hadde skjedd. Now they would take a memorial meal together. Og så ville de tatt et vitnesbyrdsmåltid sammen. You will undoubtedly recognize this meal Og du ville helt sikkert gjenkjenne dette måltidet, because Jonathan would take a piece of bread, for Jonathan ville ta et stykke brød, he would break it into pieces, han ville bryte det i to, and he would feed it into David's mouth. og han ville gi det til inn i Davids munn. In doing this, he was saying, Og i det han gjorde dette, så ville han si, I am now coming into you, nå kommer jeg inn i deg, because this is my body, for dette er mitt legeme, which I willingly give to you for the rest of my life. som jeg frivillig gir til deg for resten av mitt liv. He would then take a cup of wine, Så ville han ta en vinkopp, and similarly he would feed the cup to David. og på samme måten så ville han gi David å drikke. And he would be saying in doing this, Og han ville si i det han gjorde dette, that this is my blood and I give it to you. dette er mitt blod, og jeg gir det til deg. The life of the flesh is in the blood. Og livet i legemet er i blodet. Therefore I give you my life in my blood. Derfor gir jeg livet i mitt blod til deg. Now both of them would clearly understand Og begge to ville klart forstå that not only did any existing wife or children at ikke bare de eksisterende hustru og barn benefit from this covenant, ville ha nytte av denne pakten, but also any future, even though not born children, would be part of this covenant. men til og med også ukjente og ufødte barn ville fordele denne pakten. Any unborn generation of children after this covenant would still be included. Og enhver etterkommer fra den tida vil være inkludert i pakten. It's important to remember this, Og det er svært viktig å også huske det. because from that day, For fra den dagen av, Jonathan was not at that time married, for Jonathan var ikke på det tidspunkt gift, but not too long afterwards became married. men en liten stund etterpå så ble han gift.
And then, as time passed, he had a son born to the family. Og etter en stund så ble også en gutt født til den familien, His name was Mephibosheth. og hans navn var Mefiboset. Mephibosheth was raised in the palace together with his grandfather, King Saul. Og Mefiboset var vokste opp i tempelet til, eller slottet til Saul. Everybody loved little Prince Mephibosheth. Og alle sammen elsket lille prins Mefiboset. Undoubtedly, King Saul would be proud of him. Og kong Saul var stolt av ham. Undoubtedly, everybody would do everything they could to favor that little child. Og utvilsomt så ville alle sammen sette pris på det lille barnet. So he was raised in a completely protected environment, Derfor vokste han opp i en helt beskyttet miljø, totally enjoying the privileges of a prince. og frydet seg over alle privilegiene en prins hadde. Even though very young and not understanding them, Og selv om han var svært ung og ikke forstod alle tingene, I'm sure he had the best that life could give to anyone. så var jeg helt sikker på at han hadde det beste som livet kunne gi til noen. And everything was going fine in the palace Og alt sammen gikk svært fint i dette palasset, until one very fateful day for the nation of Israel. inntil en svært tragisk dag for Israels folk. On that day, both King Saul and Jonathan fighting with the Philistines Og på den dagen så var det både Saul og Jonathan som kjempet mot filistrene. were killed. De ble begge drept. Immediately this happened, Og rett etter at dette hadde skjedd, messengers would have been sent from the battlefield back to the palace, så ville budbringere blitt sendt fra slagmarken hjem tilbake til palasset, advising them of the great tragedy. og gir dem beskjed om den store tragedien. And we see in 2 Samuel chapter 4 verse 4 Og vi ser i 2. Samuel 4:4 that the message was received with great fear in the palace. at dette budskapet ble mottatt med stor frykt i palasset. They became full of panic, De ble fulle av panikk, and they tried to flee from the palace. og de prøvde å fly bort fra palasset. Why did they do this? Og hvorfor gjorde de det? Because each one of them expected For hver en av dem forventet that David would come and take the palace. at David ville komme og ta palasset. And as was the practice of neighboring nations, Og som det var praksisen hos land som var mot hverandre, and even in the history of Israel, og til og med i Israels historie, when someone took over the throne from someone else, hvis noen tok over tronen fra en annen, particularly if they had been enemies, og spesielt hvis de hadde vært fiender, they would automatically destroy all of their relatives and their servants. så ville de automatisk drepe alle slektninger og tjenerskapet. We can understand that in this so-called modern age, Og vi kan forstå dette i denne moderne alder som vi nå lever i, because that's exactly what is happening still in the world today. for det er akkurat det samme som skjer i verden i dag. And so panic swept through the palace. Så panikk løp gjennom palasset. And that passage of scripture informs us Og dette skriftavsnittet informerer oss om that in their haste to escape, at i deres hurtighet til å unnslippe, thinking that David would be coming up to destroy them, i det de trodde at David ville komme opp og ødelegge dem, they would have just grabbed whatever possession they could of value da ville de gripe det de kunne finne av verdifulle gjenstander, and either run or carry it on horseback og enten løpe eller ha det på hesteryggen, and get out of the city as quick as they could. og komme ut av byen så fort de kunne. When suddenly one nursemaid remembered Mephibosheth in the royal nursery, Og så var det plutselig en som husket på Mefiboset i det rom han var i. and she must have run into the nursery, Og hun må ha løpt inn i det rom han da hadde, picked the little boy up. og plukket gutten opp. He was 5 years of age at this time. Han var 5 år gammel ved det tidspunktet, And running with him out of the palace, og i det hun løp ut av palasset med ham, tripped on the stairs, og snublet i trappen, fell onto the little boy's feet, og falt opp på guttens føtter, and crushed them so that he became lame from that day on. og knuste dem slik at han ble lam fra da av. I'm sure the little boy would have been screaming with pain, Jeg er helt sikker på at denne gutten ville skrike i smerte, but in their haste, men i det hastverket de they would have hadde, had to ignore him så måtte de ignorere ham, and put him on someone's back, og legge han opp på en eller annens rygg, or perhaps on a carriage, eller kanskje i en vogn,
and fled for their lives away from the city. og flykter for livet bort fra byen. And the scriptures tell us Og Skriften forteller oss that this band of people took him to a place called Lodibar. at denne gruppen mennesker tok han til et sted kalt Lodibar. Now this Hebrew word means the place of no pasture. Og dette ordet betyr på gresk et sted pastor, hva kaller vi det? A place where the land was barren, Et sted hvor landet var ufruktbart, where it would be dry, hvor det ville være svært tørt. obviously out near the edge of the desert somewhere. Sannsynligvis ute ved ørkenen et sted. And there they would have erected rough stone houses Og der ville de reise opp stenhus with no doorway for an entrance med ingen dør som utgang, and just openings for a window. og bare åpninger som vinduer. And Mephibosheth would have slept on the dirt floor Og Mefiboset ville sove på jordgulvet in one corner of the building. i et hjørne av bygningen. And while he was out there being raised by these people, Og ettersom han var der ute og vokste opp blant disse menneskene, there is no doubt that they would have told him who he was. så vil de uten tvil ha fortalt ham hvem han var. They would have encouraged him to believe that one day he could go back to Jerusalem to the palace. Og de ville oppmuntre han og fortelle han at en dag vil han kanskje kunne dra tilbake til Jerusalem og palasset. And they took very good care of him Og de tok svært godt vare på ham, because they would be hoping something would happen to David. for de håpet at noe ville skje med David. They may have even undertaken guerrilla warfare for all we know. Kanskje hadde de begynt med en guerillakrig, for det vi vet. They may have tried to undermine David's authority. Kanskje ville de forsøke å underminere Davids autoritet. They may have set out to try and assassinate him for all we know. Kanskje ville de forsøke å ta livet av ham, så vidt vi vet. There seems little doubt that Mephibosheth was taught to hate David. Og det er uten tvil dette at Mefiboset ville bli lært til å hate David. He may have longed for the opportunity to kill him, Og han vil kanskje lengte etter anledningen til å drepe David, because he would know as a bloodline descendant of King Saul, fordi han ville vite at siden han var i en blodlinje fra kong Saul, he would have been entitled to live in that palace. så ville han ha en tittel til å leve i det palasset. He may have spent much time just praying that David would drop dead. Han ville kanskje tilbrakt mye tid til å be at David skulle falle død om. He probably many times leant on the window looking out towards Jerusalem, Og kanskje mange ganger så ville han lene seg ut i vinduet og se i retning av Jerusalem, groaning within his heart, og stønne i sitt hjerte, longing for the day og lengte etter den dagen when a bolt of lightning would strike David, hvor et lyn ville slå mot David, or one of the Philistines kill him. eller en av filistrene ville drepe ham. Something would happen At et eller annet ville skje, so that he could go back and take his inheritance. slik at han kunne gå tilbake og ta sin arv. And we know that he was out in this place for many years. Og vi vet at han var ute på dette sted i mange år. But in the meantime, David did not run true to form. Men i mellomtiden så løp ikke David. He didn't do what was expected of him. Han gjorde ikke det som var forventet av ham. David was the unwilling king. Og David var den uvillige kongen. Even though he had been anointed to be king after Saul died. Selv om han var blitt salvet til konge etter at Saul døde. And the prophet Samuel had told him he was going to be king. Og Samuel hadde fortalt han at han skulle bli konge. And the people in the nation knew that he was anointed to be a king. Og folket visste at han var salvet til å være konge. David did not go up to Jerusalem. Så gikk ikke David opp til Jerusalem. In fact, he stayed away from it. Og han holdt seg egentlig borte fra det. Because the nation had become divided. For nasjonen var blitt splittet. Two of Saul's other sons had taken half each. Og to av Sauls andre sønner hadde tatt halvdelen hver. One of the sons was fairly quickly killed. Og en av sønnene ble nokså raskt And drept. so that half of the nation came to David at Hebron, Og slik at hans halvdel da kom til David, Hebron, and they asked him to be their king. og de ba David om å være deres konge. But David still remained at Hebron. Men David forble ved Hebron. He did not go rushing up to Han Jerusalem. dro ikke opp til Jerusalem. He stayed there for 7 years, Han ble der i 7 år. and all the time knowing that he had been anointed to be king, Og selv om han visste hele tiden at han var blitt salvet til å være konge,
he refused to do so. så nektet han å gjøre det. Until Saul's second son died, Inntil Sauls andre sønn døde. and then the people of the tribe of Judah and Benjamin Og så var det folk i stammen Juda og Benjamin came to David kom til David and said that we want you to be our king. at vi ønsker deg at du skal være konge over oss. And once more, the nation of Israel became a whole nation. Og enda en gang så ble Israels folk en nasjon. And Samlet only nasjon. then did David go up to Jerusalem. Og kun da gikk David opp til Jerusalem. He stayed right away until the nation became whole. Og han holdt seg borte fra det inntil nasjonen ble et hele. He did not believe in a divided nation. Han trodde ikke på en splittet nasjon. I marvel at David's patience, Og jeg undres over Davids tålmodighet. at the way he trusted God. På den måten han stolte på Gud. I'm sure that you or I would have rushed up to Jerusalem first time Jeg er sikker på at du og jeg ville løpt opp til Jerusalem med en gang. and tried to unite the whole Israel, nation of Israel physically, Og prøvd å forene hele Israel fysisk. as a result of which we would have divided it. Og med et resultat som ville splitte det hele. That's exactly what has happened in a certain country in the world right now. Og det er nettopp det som har skjedd i en visst land i verden i dag. Instead of being united, it has become divided I stedet for å bli forenet, har det blitt splittet. by the so-called ruler who has come to take possession. Ved den såkalte lederen som har kommet for å But David styre. in his wisdom knew that only God could make this nation whole. Men David visste at Gud var den eneste som kunne bringe nasjonen til ett. And he waited for God to do it. Og derfor ventet han på Gud at han skulle gjøre det. When he arrived in Jerusalem 7 years later, Da han kom til Jerusalem 7 år etter, the scriptures tell us he began to inquire as to whether Jonathan had had any descendants. og så begynte han da å spørre etter om Jonathan hadde noen etterkommere. He must have known that Jonathan got married. Han måtte ha visst at Jonathan giftet seg. He may have heard a rumor somewhere that he had had a family. Og han må kanskje ha hørt et rykte et eller annet sted fra som sa at han hadde hatt en familie. We don't really know what went on, Og vi vet ikke egentlig hva som skjedde da. but we can assume this fairly safely. Men vi kan anta i hvert fall dette. Because David kept inquiring for many years, For David holdt på å spørre om dette i flere år. showing that he must have felt sure there was someone around Så vitnet om at han hadde en følelse i hvert fall at det var noen et eller annet sted that belonged to Jonathan's family. som hørte til Jonathans familie. But obviously, the people treated him with silence. Men tydeligvis så behandlet folket han med taushet. Nobody was willing to give him the information he asked, Ingen var villig til å gi han den informasjonen som han ba etter. simply because of the fact that they wondered whether or not David would follow the way of all other kings Fordi de kanskje lurte på om David ville følge den gamle praksisen til alle konger and destroy Mephibosheth. og ødelegge Mefiboset. So they withheld any information. Derfor holdt de all informasjon tilbake. Another 7 years went by, Og så gikk enda 7 år, and David inquired once more og David spurte om dette enda en gang, for any descendants of Mephibosheth, of Jonathan. om noen etterkommere av Jonathan. And he was then told Og så ble han fortalt that there was one old servant who knew something. at det var en gammel tjener som visste noe. Quickly, this servant, whose name was Ziba, Og kvikt ble denne tjeneren, hvis navn var Siba, was brought into David's presence. ble brakt inn til Davids nærvær. And when David inquired of him, Og da David spurte han ut, Ziba believed that David wanted to do Mephibosheth good. da trodde Siba at David ville gjøre Mefiboset noe godt. And for the first time after all these years, Og for første gang etter alle disse årene, he admitted that Jonathan had had a son. så innrømmet han at Jonathan hadde hatt en sønn. His name was Mephibosheth, Hans navn var Mefiboset, and he was living at a place called Lodibar. og han levde på et sted kalt Lodebar. Now, can you imagine the excitement that came into David's heart? Kan du tenke deg hvilken opprømthet som kom inn i Davids hjerte? Can any of you begin to feel at all the way David would have felt when he heard this final bit of news? Kan du tenke deg hvordan David følte da han fikk denne nyheten? I've got no doubt at all that he was excited. Jeg har ingen tvil i det hele tatt på at han var opprømt. I'm sure that very quickly then, Jeg er sikker på at svært raskt da, he would have clapped his hands så ville han ha klappet i hendene and summoned the captain of his army og fått inn kapteinen i hans hær
who would have quickly run into the throne room, som ble øyeblikkelig løpt inn i tronsalen, and David would have told him very quickly to go to Lo-debar, og David ville fortalt han til å svært raskt dra til Lo-debar, and there find Mephibosheth, the son of Jonathan, og der finne Mefiboset, sønn til and Jonathan, bring him back to me as quickly as you og can. bring han tilbake til meg så fort du kan. The captain of the army loved David very much. Og høvdingen over hæren elsket David svært høyt. Things had been quiet around Jerusalem for a while. Og ting hadde vært stille rundt Jerusalem alt for lenge. Hadn't been a decent war for a while. Det hadde ikke vært en sømmelig krig på lang tid. He was glad of the opportunity to do something for David. Og han var glad for denne anledningen å gjøre noe for David. He would have quickly run from the palace out to the royal stables. Og så ville han løpe raskt ut av tronsalen til stallen. With a shout, all the chariots would have been saddled up. Og ved et rop så ville alle vognene blitt utstyrt. And with a tremendous clatter and a roar, this company of chariots would have rattled out the streets of Jerusalem. Og med stor klapring og bråk så ville alle vognene rase ut av Jerusalems gater. And out through the entrance of the gates to the city. Og ut av byens porter. The captain of the army determined to make this trip in record time. Og høvdingen av hæren hadde tatt seg for å gjøre dette til en rekord. Longing to show his efficiency and his love for David. I det han lengtet å vise sin effektivitet for kong David. I'm sure the watchmen on top of the walls of the city saw them go. Og jeg er sikker på at mennene på vakttårnet så dem dra. They probably said, wow, they're in a hurry today. Og de ville kanskje si, så hastverk de har i dag. They might have even taken bets De ville kanskje ha veddet sammen. as to how long it would take them to do the journey. Hvor lang tid det ville ta dem å ta reisen. We can only speculate this, Og vi kan bare spekulere om dette. but we know they were human beings, Men vi vet at de var menneskelige vesener. just like you and I. Akkurat som du og meg. And off went this company of chariots as fast as it could go across the desert. Og disse vognene kjørte av gårde så fort de kunne bortover ørkenen. In the meantime, out at Lo-debar, Og i mellomtiden ute ved Lo-debar Mephibosheth would have crawled across the floor, så ville Mefiboset ha dratt seg over gulvet washed himself in a cracked basin beneath the window, og kanskje vasket seg i en ødelagt krukke under vinduet looked at the poverty and barrenness all around him, og sett på fattigdommen og barheten i det som var rundt ham, gazed very, very languidly out the window, og bare glant fjerne blikk ut av vinduet, wondering how much longer he'd have to put up with this place. og lurte på kanskje hvor mye lenger han skulle være på dette stedet. He was 19 years of age now, Han var 19 år gammel nå, probably bemoaning his lame feet, og kanskje han klaget over sine lamme føtter, may have been even full of bitterness and anger, kanskje full av bitterhet og sinne, that he should be thus afflicted. at han skulle være så ille skadet. If only he could have had his two legs so that he could have fought for the nation. Og hvis han bare kunne hatt sine to ben, så han kunne kjempet for nasjonen. Or the frustration of a 19-year-old young man who knew that he was a prince. Og all den frustrasjonen som en 19 år gammel gutt ville ha når han visste at han var en prins. And as he leaned on the window ledge gazing across the barren country, Og da han lente seg i vinduskarmen og glant utover markene, he may well have seen a cloud of dust appearing in the distance, så ville han kanskje sett en støvsky langt der ute i det fjerne. but his first reaction would have been to have a sinking heart, Men den første reaksjonen ville kanskje være at han hadde et synkende hjerte. because dust storms were so common in that area, For støvstormer var så alminnelig i det området. and he probably expected just another dust storm. Og kanskje han bare forventet enda en ny sandstorm. Dust in your hair, Sand i håret, dust in your eyes, sand i øynene, dust in your food, sand i maten, dust in your bed. sand i sengen. What a terrible place Lo-debar would be. Hvilket forferdelig sted måtte ikke Lo-debar være. It would only hasten his desire to go to where he felt he belonged. Og det ville kanskje bare øke hans trang til å gå dit hvor han hørte hjemme. Only create a greater longing for David to drop dead. Og kanskje bare skape et enda større lengsel etter at David skulle falle død om. As he idly glanced at this cloud of dust, Og ettersom han så på denne støvskyen, perhaps he suddenly realized it was different to any other dust. så kanskje oppdaget han nå at det var annerledes enn andre skyer. And then all of a sudden he realized what it was. Og så plutselig forsto han hva det var. And he saw the flashing of the sun on the metal of the horsemen and chariots. Så han kanskje plutselig blinkingen av solen mot metallet
He cried out to the village to warn them, Og så ropte han ut til de menneskene som var der for å advare dem. but already it was too late. Men allerede var det for sent. The chariots were on them. Og vognene var allerede på dem. The small village was surrounded, Og den lille landsbyen ble omringet. and this frightened band of guerrillas wondered what was going to happen. Og den lille geriljabanden lurte på hva som nå ville skje. As the soldiers, without explanation, Da soldatene uten forklaring would do a hut-to-hut search løp fra hytte til hytte, until they found Mephibosheth. inntil de fant Mefiboset. Quickly, 2 or 3 of them would pick him up Raskt ville 2-3 ta han opp, and run with him and place him on the captain's chariot. og løpe og sette han ned i høvdingens vogn. And without a word to him, Og uten et ord til ham, the captain would have whipped the horses up and sped back for så Jerusalem, ville høvdingen piske på hesten og kjøre tilbake mot Jerusalem. feeling highly delighted that he'd done this job so quickly, Og ville fryde seg over at han hadde gjort den jobben så raskt. looking forward to being able to bring pleasure to the heart of his king. Ved å se frem til det at han kunne være til behag for sin konge. And so he whipped his horses to great speed, Og så pisket han hestene til enda and større all the fart, company of chariots following him, og alle vognene ville følge etter ham. and the men rejoicing in their freedom. Og menn frydet seg over sin frihet. But here's Mephibosheth down on the floor of the chariot, Men her er Mefiboset på vogngulvet. crying out to the captain, Han roper ut til kapteinen. "Where are you going? Hvor drar du hen? What are you doing with me? Hva gjør du med meg? What do you want me for?" Hvorfor ønsker du meg? And the captain just glancing at him and saying, Og høvdingen ser bare kanskje på han og sier, "King David requires your presence." Kong David ønsker ditt nærvær. I'm sure Mephibosheth's heart sunk. Og jeg er sikker på at Mefibosets hjerte sank endte Sure he dypere. thought, Jeg er sikker på at han tenkte, "Yes, I bet he wants me. ja, jeg kan tenke meg at han ønsker meg. And I know what he wants me for." Og jeg vet hva han ønsker meg for. And there on that dreadful journey back to the city, Og da på den forferdelige reisen tilbake til byen, Mephibosheth with a sinking heart, facing what would appear to him be certain doom. så ville Mefiboset med et synkende hjerte se for seg hva som ville bli hans He endelig. had no reason to suspect David of wanting to do anything other than destroy him. Han hadde intet argument for at David skulle gjøre han noe annet enn noe. Back on top of the walls of the city, Og tilbake da på toppen av murene, the watchman would see the cloud of dust of the returning chariot. så ville vaktmennene se skyen som nærmet seg. They would identify them as being the captain of the host of De the ville army. gjenkjenne han som bare høvdingen for hæren. And they would all comment on what fast time he was making today. Og de ville sikkert kommentere over hvor fort han kjørte i dag. And the call would go across the city to the palace. Og ropene ville gå tvers gjennom byen til palasset. And a messenger would run into the palace room Og en budbringer ville løpe inn til tronesalen and tell David that the chariots were on their way back. og fortelle David at vognene nærmet seg. And David would know they would not come back without Mephibosheth. Og David ville vite at de ville ikke komme tilbake uten Mefiboset. So with excitement in his heart, Og så med opprømthet i sitt he would hjerte, have quickly gone from the throne room out to the palace steps. så ville han raskt gå ut fra tronesalen ut til trappene. And as he arrived there, Og ettersom han kom dit, with a great flourish, the captain of the chariots came roaring in to the foot of the steps. og i en fin bue så kom da høvdingen kjørende inn foran plassen. And with a clap of his hands, Og ved et klapp i hånden, some of his soldiers would have picked Mephibosheth up. så ville noen av hans soldater plukket And they Mefiboset opp. ran with him up the steps. Og så ville de løpe med han opp trappen. And they dropped Mephibosheth at the feet of King David. Og så ville de slippe han ned foran Davids You føtter. can check this story out in 2 Samuel chapter 9. Og du kan sjekke historien i 2. Samuel 9. It's obvious Mephibosheth didn't expect anything happy to happen. Og det er tydelig at Mefiboset ventet ikke at noe hyggelig skulle He skje. expected nothing but the worst, Han ventet ikke noe annet enn det verste. because it records he fell at David's feet. For det står der at han falt foran Davids føtter. And he said, "Have mercy on me, Lord." Han sa, å, har barmhjertighet med With meg, his Herre. face to the ground, Med ansiktet mot jorden. he said, "Have mercy on me, Ha Lord." barmhjertighet mot meg, sa han. And he waited for the sound of a sword coming out of its scabbard. Og så ventet han på lyden av et sverd som gled ut av skjeden. He waited to hear the swish of the sword descending through the air to penetrate him. Så ventet han på den svisjende lyden som sverdet ville ha før det kappet hodet av ham. But moments went by and nothing was happening. Men øyeblikkene gikk, og intet skjedde. And shivering probably with the fear of the situation, Og skjelvende kanskje av frykt for situasjonen, Mephibosheth would be wondering what was going on. så lurte kanskje Mefiboset på hva som skjedde. But King David, with a great lump in his throat, Men kong David med stor klump i halsen, with tears in his eyes, med tårer i øynene,
hardly able to speak, vanskelig kanskje for å tale, leaned across and spoke softly to og him. lente seg over og talte mykt til ham. Mephibosheth, at last I have found you. Mefiboset, endelig har jeg funnet deg. That wouldn't have brought any comfort to Mephibosheth. Og det ville ikke ha brakt noen trøst til Mefiboset. He would have thought David was just gloating over his position now. Han ville bare tro at David frydet seg over sin posisjon nå. That he was going to play with him like a cat with a mouse. At han nå skulle leke med ham som katten og musen. And David with great difficulty continued to say, Og David med stor vanskelighet fortsatte å si, Mephibosheth, Mefiboset, I'm going to give to you everything your father ever owned and more besides. jeg kommer til å gi deg alt det din far eide og mer til. What was Mephibosheth's reaction? Hva var da Mefibosets reaksjon? How did he feel when he heard that? Hvordan følte han da han hørte det? Would he have been able to understand it? Ville han være i stand til å forstå det? He expected nothing but punishment or death. Han forventet ikke noe annet enn straff og død. And yet here's King David offering him everything his father ever owned plus. Og her lover David han alt det hans far eide og mer i tillegg. I'm sure in his heart he was saying, what's going on here? Og jeg er sikker på at i hans hjerte så vil han lure på hva er det som skjer her? Why am I being treated like this? Hvorfor blir jeg behandlet slik? And David once more leaning across with tears streaming down his cheeks now, Og David enda en gang lener seg over med tårer strømme ned på kinnet. said to Mephibosheth these words, Sa til Mefiboset disse ord. not only am I going to restore to you all your father's possessions and more, Ikke skal jeg bare gi tilbake all din fars eiendom og mer i tillegg. but I want you to come and live with me in this palace Men jeg ønsker at du skal leve sammen med meg i palasset. and be as a son, Og være som en sønn. become a prince, Og være en prins. and take a seat at my table. Og ta en plass ved mitt bord. Mephibosheth would have been overwhelmed with that news. Og Mefiboset ville være overveldet av den nyheten. So totally different to the treatment he expected. Så totalt annerledes fra den behandlingen han ville forvente. The scripture records how he reacted. Og Skriften forteller om hvordan han reagerte. It says clearly he cried out to David and said, Og det står at han ropte ut til David og sa, I am as a dead dog. jeg er som en død hund. In the Hebrew, this is a terrible thing to say, Og på hebraisk er dette en forferdelig ting å si. because a dead dog is only worth being thrown on the rubbish heap. For en død hund er bare verdig å bli kastet på søppelhaugen. And he cried out and was saying, in effect, Og han ropte ut og sa egentlig, I don't deserve this kind of treatment. jeg fortjener ikke en slik behandling. You don't know what I've thought about you. Du vet ikke hva jeg har tenkt om deg. You don't know how much I hated you. Du vet ikke hvor mye jeg har hatet deg. You don't know how I've even asked God to destroy you. Du vet ikke hvor mye jeg nå har bedt Gud om å ødelegge deg. Or if I had had the ability, I would have killed you myself. Og hvis jeg hadde hatt anledning, ville jeg drept deg selv. I am as a dead dog. Just get it over with and throw me out. Jeg er som en død hund. Bare bli ferdig med det og kvitt deg med meg. And Mephibosheth would have been really experiencing at that moment of time Og David, Mefiboset ville erfart i den stunden a sense of great unworthiness. en stor følelse av uverdighet. And yet David would have said to him, Og likevel ville David ha sagt til ham, Mephibosheth, Mefiboset, stop groveling in the dirt like that. og slutt å kravle i møkken som det. Stop bowing at my feet like that. Og slutt å bøye deg ved mine føtter på den måten. Get up. Reis deg opp. Lift up your head. Løft opp hodet. Look at me now, Mephibosheth. Og se på meg nå, Mefiboset. I want to tell you something. Jeg har lyst til å fortelle deg noe. I want you to understand this very clearly. Jeg ønsker at du skal forstå dette helt klart. I don't do this for your sake. Jeg gjør ikke dette mot deg for din skyld. You may well be unworthy. Du kan kanskje være uverdig. You may well not deserve the favor that I extend to you. Du vil kanskje ikke fortjene den tjeneste jeg gjør overfor deg. You could never earn the privilege of being a prince, Du vil aldri fortjene det privilegiet å være en prins, accepted as one of my sons. unntatt som en av mine sønner. You're not worthy of yourself. Du er ikke verdig av dette i deg selv. But I don't do this for your sake. Men jeg gjør ikke dette for din skyld. I'm doing this for your father Jonathan's sake. Jeg gjør dette for din fars Jonathans skyld. Good. Look at me now, Mephibosheth. Og se på meg nå, Mefiboset. Look at my wrist. Se på vristen min. See the mark on my wrist. Ser du merket der på vristen?
I cut covenant with your father Jonathan. Jeg skal ha blodpakt med din far. That's why you're here. Derfor er du her. That's why I'm offering what I am. Derfor ofrer jeg alt det jeg gjør. You could never deserve or earn this. Du kan aldri gjøre deg fortjent for dette. But because of covenant, Og på grunn av denne pakten, I give you this now. så gir jeg deg dette nå. You are now a member of my family. Du er nå medlem av min familie. Because I cut covenant with Jonathan, your Fordi father. jeg skal ha blodpakt med din far Jonathan. You have been taken from Saul's family today. Du har blitt tatt fra Sauls familie i dag. And you have been adopted into mine. Og du har blitt adoptert inn i min familie. How do you think Mephibosheth reacted? Hvordan vil du da tro Mefiboset reagerte? The scriptures record. Og Skriften sier, He cried out to David. han ropte ut til David. And he said once more, Og han sa enda en gang, because he was so overwhelmed, fordi han var så overveldet. I am not worthy, Lord. Jeg er ikke verdig, Herre. It was so difficult for him to take it all in at that moment of time. Det var så vanskelig for han å gripe alt sammen i det øyeblikket. But there's no question at all. Det er ikke et spørsmål i det hele tatt. As a Hebrew young man, Som en ung hebreergutt, he understood the significance of covenant. han forsto betydningen av pakt. He knew what it meant. Han visste hva det betød. He would not have questioned any longer his right, Han ville ikke stille et eneste spørsmål om hans rett, even though he felt unworthy. selv om han følte seg uverdig. He knew his right. Så kjente han til sin rett. At that point of time, Ved det øyeblikk he could have easily reacted like this. så kunne han ha lett handlet slik. Oh, so that's the reason why. Og derfor, det er årsaken. I've got news for you then, Mr. King David. Jeg har nyheter for deg nå, Mr. David. I don't want your charity. Jeg ønsker ikke din høflighet. Don't want to live in this palace with you. Ønsker ikke å bo her i dette palasset med deg. I still hate you. Jeg hater deg fremdeles. I still want to take this throne over for myself. Jeg ønsker fremdeles å ta over tronen for meg selv. And now I know that my father cut covenant with you. Og nå vet jeg at min far har skåret blodpakt med deg. I know that you cannot touch me. Jeg vet at du kan ikke røre ved meg. You can't raise a hand to harm a hair of my head. Du kan ikke løfte armen og røre ved et eneste hår på mitt hode. You can't even order or let anybody else do it. Du kan ikke gi noen som helst ordre om å gjøre det. I've got news for you, Mr. David. Jeg har nyheter for deg, herr David. Just put me back on that chariot right now. Bare sett meg tilbake på den vognen der nå. Just take me right back out to Lodibar. Thank you very much. Bare ta meg ut i Loddebar. Takk så mye. I'd sooner live out there with my real friends Jeg vil heller leve der ute med mine virkelige venner than be seen dead living with you in this palace. enn å være her med deg på palasset. I hate you. Jeg hater deg. Don't want anything to do with you. Ønsker ikke noe med deg å gjøre. I want to live my own life. Jeg vil leve mitt eget liv. I want to go my own way. Gå mine egne veier. I want to pick my own friends. Jeg vil ha mine egne venner. I want to be free to please myself. Jeg ønsker å være fri til å gjøre meg selv fornøyd. I don't want to be subject to you. Jeg ønsker ikke å være underordnet under deg. And while I'm out there at Lodibar, Og mens jeg er der ute på Loddebar, now I know of covenant, nå som jeg kjenner til pakten, I'm going to take advantage of it. så skal jeg ta nytte av den. And just be very sure Og være helt sikker på that I'll kill you if I can. at jeg skal drepe deg hvis jeg kan. He could have done that, Han kunne ha gjort dette, but of course he did not. men han gjorde det ikke. I emphasize that for a particular reason, which we'll see in a short while. Jeg legger vekt på nettopp det poenget som vi skal se på senere. The truth of the matter Og sannheten i was that he accepted David's condition det er at han mottok Davids tilbud very gladly. svært takknemlig. And he was carried quickly into the palace Og han ble båret inn i palasset and taken into a royal bedchamber. og tatt inn i et kongelig soveværelse. And there he would have been clothed in sleeping attire. Og da ville han bli kledd, And he would have been placed on this magnificent four-poster bed, og så ville han bli lagt på denne firepellede sengen, surrounded by the most luxurious furnishing. og omgitt av de mest luksuriøse møbler. He would have lain in this bed, looking around him, marveling Og han ville ligget der i sengen og sett rundt seg og være forundret at the splendor of his circumstances, og hvor fin hans omstendighet var blitt, overwhelmed by the change of fortune. og overveldet av hvordan hans skjebne hadde blitt forandret. Perhaps wondering whether
it was all a dream, Kanskje lurte han på om alt sammen var en drøm, and that he's going to wake up any minute om han kanskje ville våkne opp hvert øyeblikk, and find he was still back in that old stone house, og oppdage at han igjen var tilbake i dette gamle stenhuset, sleeping on his dirt floor, og sov der på jordgulvet. and he would have fallen asleep. Og så ville han falt til søvn. And the next thing he would have known Og den neste tingen som han ville legge merke is a til, gentle nudging of his shoulder. er en vennlig dytt på hans skulder. Wake up, master. Og våkne opp, Herre. And here was a servant standing there. Og der stod en tjener. Would you like a cup of tea, sir? Vil du ha en kopp te, sir? And when you have drunk this, Og når de har drukket dette, we have your bath water waiting for you, så er badevannet ferdig å vente på deg. and we would like to dress you Og vi vil gjerne kle deg and take you down to the royal breakfast room. og ta deg ned til det kongelige frokostrom. And I'm sure overwhelmed by the luxury. Og jeg er helt ikke overveldet av all luksuritet. Mephibosheth would have let them do just whatever they wanted. Så ville Mefiboset latt dem gjøre alt det de ønsket. And proudly they would have carried this new prince down to the royal breakfast table. Og stolt ville de bære denne nye prinsen ned til den kongelige frokost. And seated at that table, Og da han satt der ved det bordet, I'm sure he sat there looking around. så er jeg sikker på at han satt der og så seg rundt. He had never seen food like this before. Han har aldri sett mat som det før. He'd never seen tableware like this Han har before. aldri sett bordduker som det før. And all the servants magnificently dressed. Og alle tjenerne er fint kledd. I'm sure he wanted to pinch himself to see whether or not he was still asleep. Og igjen vil han sikkert prøve å klype seg selv for å se om han drømte. I'm sure he thought that it's just a dream, I'm going to wake up any minute. Og igjen tenkte han kanskje, det er sikkert en drøm, kanskje jeg ville våkne opp. But just at that moment of time, Men i det øyeblikket, King David reached out and passed him the cheese. så rakk David ut sin hånd og ga han osten. And as he did this, Og ettersom han gjorde det, Mephibosheth saw the scar on his wrist. så Mefiboset igjen arret på hans vrist. And he was reminded of covenant. Og da husket han igjen på pakten. A great sigh of relief would have come through him. Og et stort lettelsens sukk vil komme ut av han. Oh, it's really happening. Det har virkelig skjedd. Not because I deserved it or earned it, Ikke fordi jeg har gjort meg fortjent til det, but because my father Jonathan cut covenant with David. men fordi min far Jonathan skar blodspakt med David. This is real. Dette er ekte. The food is mine. Og all maten er min. The servants are mine. Og tjenerne er mine. I am the son of a king now. Jeg er sønn av en konge nå. I'm living in the palace. Jeg lever i palasset. What a privilege. Hvilket privilegium. And the servants would have picked him up Og tjeneren ville plukket han opp. and proudly carried him from the banqueting room Og så båret ham fra rommet out to the royal workshop. ut til kongelige rom. And there they would have measured him for size, Og da ville de målt størrelsen på ham. to fit him out with a beautifully made pair Og, of silver overlaid crutches og laget en fin sølvbelagt kledning for ham. for using during the daytime, Man skulle bruke i løpet av dagen. and gold overlaid ones to use at nighttime. Og gull overlagte til å bruke om natten. Then they would have carried him into the royal tailor shop, Og så ville de bære han inn i kles. and he would have had the choice of the best of cloth, Og der kunne han velge blant de beste klær. and been able to select a whole wardrobe. Og være i stand til å velge ut en hel garderobe. And then he would have been proudly carried along the corridors Og again så la han igjen bli båret bortover korridorene. to be shown the sights of the palace. Og de ble vist hele palasset. And all of a sudden, Og i et lite øyeblikk a visiting merchantman from out of town så kom kanskje en besøkende tjener utenfra. has come to sell goods to the palace. Må kanskje komme for å selge varer i palasset. He knew Mephibosheth before he came to live in the palace. Som kjente Mefiboset før han kom til palasset. Sees him coming down the corridor. Og så han kommer ned av korridoren. His mouth drops open, Og munnen hans gaper. but his eyes stick out. Og øynene stikker ut. Mephibosheth? Mefiboset, Is that you, Mephibosheth? er det deg, Mefiboset? What are you doing in the palace? Hva gjør du her i palasset? Why, I remember the times when I used to stay with you. Jeg husker de gangene jeg var sammen med deg. And you told me how you hated David. Og du fortalte meg hvordan du You hatet told David. me how you planned to kill David. Du fortalte meg hvordan du planla å drepe David. What a cheek you've got to be living in this palace. Hvordan greier du å bo her i palasset? Yeah, I can make some money out of you. Jeg kan få tjene noen penger ut av deg. How much is it worth to you for me to keep silent? Hvor mye er det verdt for deg at jeg holder munn?
And Mephibosheth would have been able to look him right in the eye. Og Mefiboseth kunne se han rett inn i øynene. He would have been able to say to him, Han kunne si til ham, "Oh yes, that's true. å ja, det er sant. Oh, you don't know the half of the things I thought and said and did. Og du kjenner ikke engang til halvparten av alt det gærne jeg sa. But before you go any further, Men før du går noe videre, just go in and ask King David what the scar means that's on his wrist." du går inn til David og spør han hva arret på vristet hans betyr. And immediately the merchantman would have been quiet, Og øyeblikkelig vil denne handleren vært stille. because he would know what that meant. For han ville vite hva det betød. I'm sure some sweat would have come to his forehead, Jeg tror sikkert at litt svette ville komme frem på pannen hans. because he would realize For han vil da forstå that he dare not touch this Mephibosheth. at han våger ikke engang røre ved denne Mefiboseth. But if he tried to say one word against him, At hvis han prøvde å si et eneste ondt ord mot ham, if he tried to blackmail him, hvis han prøvde å presse ham ut, this merchantman knew that his life was forfeit. da visste denne handleren at hans liv ville være slutt. He knew that he would possibly not get away from that palace again. Da visste han at han kanskje aldri ville komme bort fra det stoppet med. He would have been silent immediately. Han ville blitt stille øyeblikkelig. And I'm absolutely sure Og jeg er helt sikker på that Mephibosheth went his way rejoicing, at Mefiboseth dro sin vei fri og just jublende, giving thanks to God og takket Gud for the marvelous generosity of King David. for den store velgjørenhet til kong David. Not only giving him all his father owned, Ikke bare gi han alt det han but tilhørte hans much far, more beside, men langt mer. and allowing him to be as a prince. Og tillot han å være som en prins. What a wonderful change of circumstances. Hvilken fantastisk forandring av And he omstendigheter. never earned it. Han sluttet aldri. He never deserved it. Han fortjente det aldri. It was all because Jonathan cut covenant with David. Og det var bare fordi Jonathan skar blodpakt med David. How marvelous. Hvor fantastisk. Taken from Saul's family Og tatt fra Sauls familie and brought into David's family og brakt inn til Davids familie. to live as a prince. Og leve som en prins. I'm sure he was glad. Jeg er sikker på at han var glad. I'm sure also at this moment of time Jeg er sikker på også i dette øyeblikk that many of you are starting to realize what I'm getting at. at mange av dere begynner å forstå hvor jeg går hen. You're starting to appreciate the truth behind the story. Og de begynner å sette pris på sannheten bak historien. Well, I've got good news for you to come in a few moments, Jeg har gode nyheter for deg om et lite øyeblikk. because we're going to stop at this point Vi skal stoppe ved dette punkt, just so that we can change the tape. bare slik at vi kan sette på en ny kassett. And we're going to continue the story of Mephibosheth. Så skal vi fortsette historien om Mefiboseth, That is an illustration of the covenant that was cut som en illustrasjon på en blodpakt som ble skåret between his father Jonathan and mellom hans David. far Jonathan og David. Amen. Amen.